Derfor viderefører vi de nasjonale tiltakene fra 18. januar fram til midten av februar. Hvorfor kan vi åpne når resten av samfunnet fortsatt må være stengt? Hvor lenge må vi leve med restriksjoner? Og hva betyr dette for resten av studieåret? Dette er noe av innholdet i dagens utgave av Rektorsrom, og i tillegg får du 3 tips du kan benytte deg av mens du venter på å komme tilbake. Lokalene ved universitetene, høyskolene og fagskolene skal fortsatt som hovedregel holdes stengt for studenter, og undervisningen skal være digital. Men, og dette er et viktig unntak, nå åpner vi for at de studentene som må gjennomføre forsøk og ferdighetstrening for ikke å bli forsinket i studiene sine, kan få tilgang til lokalene. Det er en helt nødvendig endring for å sikre framdrift i utdanningen til mange, men jeg vil understreke at den skal brukes med forsiktighet og kun når det er godt begrunnet. Det var en stor lettelse å kunne gi beskjed på lørdag om at vi får lov til å åpne igjen. Nedstengningen varte bare litt over en uke denne gangen, og det er fortsatt mulig å ta igjen noe av tiden vi har tapt. Helt siden 12. mars har vi fortalt departementet at musikkstudenter må ha tilgang til øvelokaler og instrumenter for å opprettholde studieprogresjonen. Dette gjentok jeg faktisk senest på fredag under et videomøte med statsråden, og regjeringen har heldigvis lyttet til vårt råd. Og nå åpner de for at noen studentgrupper kan få tilgang til campus før resten av samfunnet åpner opp. Det står i vedtaket at universiteter og høyskoler kan gjøre unntak fra kravet om å holde lokalene stengt, dersom tilgang til lokalene er avgjørende for at studenter som er avhengig av å utføre forsøk eller ferdighetstrening som ikke kan gjennomføres digitalt, og det er nødvendig for å opprettholde progresjon i studiet. Det viktigste her er formuleringen ferdighetstrening som ikke kan gjennomføres digitalt. Dette gjelder jo åpenbart musikkstudenter som trenger å øve og ha tilgang til instrumenter. Men det gjelder også andre kunstfag, det gjelder helsefag, og det gjelder realfag der studenter må ha tilgang til laboratorier. Så vi er ikke alene om dette unntaket. Men rent praktisk betyr det her på NMH at fra onsdag 3. februar blir det igjen tillatt med øving, individuell undervisning og samspill i grupper på inntil 5. Det er også lov med kollokvier og praktisk arbeid i mindre grupper. Biblioteket åpner igjen, og det er mulig å booke undervisningsrom til prøver som tidligere. Gruppeundervisning i praktiske emner må vente litt til mandag 8. februar, og det har sammenheng med at vi må tilpasse gruppestørrelser og vurdere om det er andre tiltak som må settes inn for de ulike emnene. Og som dere hørte, så ber statsråden oss om å bruke unntaket med forsiktighet. Derfor blir det fortsatt adgangskontroll i resepsjonen, og det er foreløpig bare ansatte og studenter på NMH som slipper inn. Jeg ber om forståelse for dette. Og det er fortsatt krav om å holde 2 meters avstand, bruke munnbind i fellesområder, holde seg hjemme hvis man er syk, og alle de andre smittevernsreglene dere allerede kjenner. Og skulle du være i tvil om hvilke regler som gjelder, så har du åpenbart ikke vært innom våre hjemmesider i det siste, så gjør det nå. Og i dette bildet så har vi sett for oss 3 ulike scenarioer fremover. Sist fredag presenterte Erna 3 scenarioer for hvordan pandemien kan utvikle seg, og for når restriksjonene kan lettes. Hun knyttet disse til Folkehelseinstituttets vaksineringsplan som ble lagt frem samme dag. I det mest optimistiske scenarioet vil alle i risikogruppen ha blitt vaksinert før påske, og resten av den voksne befolkningen skal ha fått tilbud om vaksine før sommeren. Muterte varianter av viruset er under kontroll, og vaksinene fungerer som planlagt. Og hvis alt dette slår til, kan de fleste tiltak bli avviklet før sommeren. I mellomscenariet vil det være vaksineleveranser som blir forsinket. Noe som medfører at risikogrupper får tilbud om vaksine før sommeren, og resten av de voksne befolkningen får tilbud om vaksine før årsskiftet. Muterte varianter. Og i dette scenarioet vil noen av tiltakene avvikles før sommeren, mens mange må beholdes utover høsten. I det mest pessimistiske scenarioet har man ikke lykkes med å vaksinere mange nok i løpet av året.
Enten fordi produsentene ikke kan levere nok, eller fordi vaksinene ikke virker mot nye mutasjoner. Da kan det bli behov for å innføre nye og omfattende tiltak, enten lokalt eller nasjonalt. Som jeg sa sist, så har vi gjennom hele dette studieåret håpet på at situasjonen skulle bli gradvis bedre. Nå sier statsministeren at selv det mest optimistiske scenarioet betyr at noen restriksjoner varer helt frem til sommeren. Planen vår holder ikke lenger, og vi legger derfor om kursen. Og forrige uke begynte vi altså å utarbeide en realistisk undervisningsplan for resten av semesteret. En plan som skal tåle endringer, og som kan justeres etter hvert som smittesituasjonen endrer seg. Og for å komme i gang har vi måttet spørre oss noen helt grunnleggende spørsmål. Hva skal til for at studenter kan gjennomføre sine studier? Hvordan kan vi sikre best mulig læringsutbytte? Hvordan kan vi opprettholde undervisningskvaliteten på tross av restriksjonene? Og vi har bedt seksjonslederne om å ta føringen. Studieledere og studentrepresentanter blir også involvert, og selvsagt alle dere som til syvende og sist skal gjennomføre undervisningen. Og jeg vil allerede nå be dere om å være konkrete, konstruktive og ikke minst kreative. Kan man gjennomføre et emne ved å dele gruppen i to? Kan noe undervisning skje på campus og noe digitalt? Kan et prosjekt dokumenteres med et opptak fremfor en konsert? Kan vi legge deler av et emne til en intensiv prosjektuke? Kan et førsteårsemne utsettes til høsten? Tenk igjennom hvordan du kan organisere din undervisning fremover. Snakk med studentene, snakk med andre lærere, snakk med din seksjonsleder. Målet er å berge så mye som mulig av studieåret mens vi ennå har tid. Studentene har hatt et svært tøft år, med veldig mye digital undervisning og lite sosialt liv. Mange studenter har opplevd de siste månedene som en tung tid, med mye usikkerhet og frustrasjon. Og dette har gått utover både prestasjon, konsentrasjon og ikke minst motivasjon. Mange har mistet den daglige kontakten med medstudenter og med lærere, og da kan man fort grave seg ned i en negativ spiral av vonde tanker. Derfor lanserer vi nå et lavterskel samtaletilbud for studenter som trenger noen å snakke med. Samtalepartnerne er Jo Skånsar og Barbara Loré. Begge har bred erfaring fra musikk- og kulturfeltet, og nyttig kunnskap om alt fra musikerhelse, psykologi, motivasjon og prestasjon. Men dette er altså et lavterskeltilbud og ikke klinisk behandling. Samtalepartnerne har taushetsplikt, og du velger selv om du vil snakke med dem alene eller i en gruppe. Foreløpig skjer samtalene digitalt eller som walk and talk, der man tar en prat mens man går en tur, selvfølgelig med god avstand. Sjekk student.nmh.no for praktisk informasjon om ordningen og om hvordan du bestiller tid. Mitt andre tips handler om biblioteket. De har nemlig opprettet et fast abonnement på notetjenesten Encoda, som er en nettbutikk med noter fra mange kjente forlag og for mange ulike besetninger. Du kan laste ned Encoda-appen direkte på din private datamaskin eller nettbrett, og få fri tilgang til hele katalogen. Og det er veldig enkelt å få tilgang. Du sender bare en e-post fra din NMH-adresse og får en lenke med nærmere veiledning i retur. Sjekk bibliotekets hjemmesider hvis du vil få gratis tilgang til Encoda. Og dette er ikke lenger en prøveordning, det er et fast abonnement. Og hvis du er sulten på å forstå mer av musikken du spiller, kan jeg anbefale boka Musikkfilosofiske tekster, redigert av våre kolleger Øyvind Varkøy og Henrik Holm. Ikke bare er boka stappfull av artikler fra noen av de beste hodene i norsk musikkliv, den er også tilgjengelig som open access. Det betyr at du kan laste ned alle kapitlene eller hele boka gratis i en rekke ulike formater. Og hvis du fortsatt er glad i å sitte med et fysisk eksemplar i hånda, kan du gjøre som meg og bestille en trykket utgave gjennom å klikke på Print on Demand. Det var alt for denne gang. Vi ses i neste utgave av Rektors Rom, og snart også i gangene på NMH. Velkommen tilbake.